kapittel 9. Abimelek, Jerubbaals sønn, dro så til sin mors brødre i Sikhem. Han talte med dem og med hele slekten til sin morfars hus, og sa: «Si så alle mennene i Sikhem hører det. Hva er best for dere, at alle Jerubbaals 70 sønner hersker over dere, eller at en mann hersker over dere? Husk at jeg er av deres eget kjøtt og bein.» Mens alle mennene i Sikhem hørte, talte hans mors brødre alle disse ordene til hans fordel. Deres hjerte ble vendt til å følge Abimelek, for de sa: «Han er vår bror.» Så ga de ham 70 sekel sølv fra tempelet til Baal Berit. Pengene brukte Abimelek til å leie dårlige og frekke menn, og de fulgte ham. Så dro han opp til sin fars hus i Ofra og drepte sine brødre, Jerubbaals 70 sønner, 70 menn på én stein. Men Jotam, Jerubbaals yngste sønn, ble igjen fordi han hadde gjemt seg. Alle mennene i Sikhem samlet seg, og alle fra Bet Millo, og de gikk ut og gjorde Abimelek til konge ved siden av terebintetreet, ved den støtten som sto i Sikhem. Da de fortalte dette til Jotam, gikk han av sted og stilte seg på toppen av Garesim-fjellet, og han løftet røsten og ropte og sa til dem: «Hør på meg, dere menn fra Sikhem, så skal Gud høre på dere. Det var en gang at trærne gikk ut for å salve en konge over seg, og de sa til oliventreet: «Vær konge over oss!» Men oliventreet sa til dem: «Skulle jeg la det bli slutt på oljen min, den som gir meg ære både for Gud og for mennesker, og gå av sted for å sveie over trærne?» Så sa trærne til fikentreet: «Kom du og vær konge over oss!» Men fikentreet sa til dem: «Skulle jeg la det bli slutt på min sødme og min gode frukt, og gå av sted for å sveie over trærne?» Så sa trærne til vintreet: «Kom du og vær konge over oss!» Men vintreet sa til dem: «Skulle jeg la det bli slutt på min most, den som gleder både Gud og mennesker, og gå av sted for å sveie over trærne?» Da sa alle trærne til tornebusken: «Kom du og vær konge over oss!» Og tornebusken sa til trærne: «Hvis dere virkelig vil salve meg til konge over dere, så kom og søk tilflukt i min skygge. Men hvis ikke, skal det gå ut ild fra tornebusken og fortære Libanons sedrer. Er det nå slik at dere handlet i sannhet og rettskaffenhet da dere gjorde Abimelek til konge? Har dere gjort vel mot Jerubbaal og hans hus, og gjengjeldt ham slik han fortjener? Min far stred nemlig for dere og våget sitt liv, og han fridde dere ut fra Midjans hånd. Men dere har reist dere opp mot min fars hus på denne dagen og drept hans sønner, 70 menn på én stein. Dere har gjort Abimelek, sønn av hans slavekvinne, til konge over mennene fra Sikhem, fordi han er deres bror. Hvis dere har gått fram i sannhet og rettskaffenhet mot Jerubbaal og hans hus på denne dagen, da skal dere glede dere over Abimelek, og la ham også glede seg over dere. Men hvis ikke, skal det gå ut ild fra Abimelek og fortære mennene i Sikhem og Bet Millo, og ild skal komme fra mennene i Sikhem og fra Bet Millo og fortære Abimelek.» Så sprang Jotam bort og flyktet.
Han dro opp til Beer og bodde der, av frykt for sin bror Abimelek. Etter at Abimelek hadde hersket over Israel i 3 år, sendte Gud en ond ånd mellom Abimelek og mennene fra Sikhem. Mennene fra Sikhem forrådte Abimelek, for at forbrytelsen som var begått mot Jerubbaals 70 sønner skulle bli hevnet. Og deres blod kom over deres bror Abimelek, som drepte dem, og over mennene fra Sikhem, som hjalp ham med å drepe sine brødre. Mennene fra Sikhem lot noen menn ligge i bakhold for ham på fjelltoppene, og de ranet alle som gikk forbi dem på denne veien. Dette ble fortalt til Abimelek. Gaal, Ebeds sønn, kom sammen med brødrene sine og dro til Sikhem. Mennene i Sikhem satte sin lit til ham. Så gikk de ut på marken og høstet druer fra vingårdene. De tråkket druene og holdt gledesfest. De gikk inn i huset til sin gud, og der spiste og drakk de og forbannet Abimelek. Da sa Gaal, Ebeds sønn, «Hvem er Abimelek, og hva er Sikhem, at vi skulle tjene ham? Er han ikke Jerubbaals sønn, og er ikke Sebul embedsmannen hans? Tjen mennene til Hamor, Sikhems far, men hvorfor skulle vi tjene ham? Hvis bare dette folket hadde vært under min myndighet, skulle jeg fått bort Abimelek.» Så sa han til Abimelek, «Gjør herren din større og dra ut.» Da Sebul, fyrsten i byen, hørte ordene fra Gaal, Ebeds sønn, ble hans vrede opptent. I all hemmelighet sendte han budbærere til Abimelek og sa, «Vær på vakt, Gaal, Ebeds sønn, og hans brødre har kommet til Sikhem. Nå er de her, og setter byen opp mot deg. Derfor skal du bryte opp midt på natten, du og hæren som er sammen med deg, og legge deg i bakhold på marken. Med det samme solen står opp i morgen tidlig, skal det skje. Du skal stå tidlig opp og storme fram mot byen. Når han og hæren hans kommer ut mot deg, skal du gjøre med dem etter det som faller deg inn. Abimelek og hele hæren hans brøt opp midt på natten, og de la seg i bakhold mot Sikhem i 4 tropper. Da Gaal, Ebeds sønn, gikk ut og stilte seg ved inngangen til byporten, rykket Abimelek og hæren hans fram fra bakholdet. Da Gaal så hæren, sa han til Sebul, «Se, det kommer en hær ned fra fjelltoppene.» Men Sebul sa til ham, «Du ser skygger av fjellene som ligner på menn.» Da talte Gaal igjen og sa, «Se, det kommer en hær ned fra midten av landet, og en annen tropp kommer fra spåmennenes terebintetre.» Da sa Sebul til ham, «Hvor er nå dine store ord, du som sa, hvem er Abimelek, at vi skulle tjene ham? Er ikke dette den herren du ringeaktet? Hvis du vil, kan du nå dra ut og stride mot dem.» Så dro Gaal ut foran mennene fra Sikhem, og han stred mot Abimelek. Men Abimelek jaget ham, og han flyktet fra ham. Mange falt og døde, helt bort til inngangen til porten. Så ble Abimelek værende i Aruma, og Sebul drev bort Gaal og hans brødre, så de ikke fikk bo i Sikhem lenger. Dagen etter skjedde det at folket gikk ut på marken, og det ble fortalt til Abimelek. Da tok han hæren sin, delte dem inn i 3 tropper, og la seg i bakhold på marken. Og han så og se, der var folket på vei ut fra byen. Og han gikk mot dem,
og slo dem ned. Abimelech og troppene som var med ham, stormet da fram og stilte seg ved inngangen til byporten. Og de andre to troppene stormet fram mot alle som var ute på marken, og slo dem i hel. Slik stred Abimelech mot byen hele den dagen. Han inntok byen og drepte alt folket som var i den. Og han rev ned byen og strødde over den med salt. Da alle mennene i Sikemsborg fikk høre dette, gikk de ned i tilfluktsrommet i tempelet til guden Berit. Det ble meldt til Abimelech at alle mennene i borgen i Sikem var samlet på ett sted. Da gikk Abimelech opp til Salmonfjellet, både han og hele hæren hans. Abimelech tok en øks i hånden og hogg av en gren fra trærne. Den tok han og la på skulderen. Så sa han til hæren sin, «Dere må skynde dere og gjøre slik dere har sett meg gjøre.» Så gjorde hver enkelt i hæren det samme. De hogg ned sin egen gren og fulgte etter Abimelech. Så la de grenene opp mot festningen og satte fyr på festningen over seg, slik at alt folk i borgen i Sikem døde. Det var omkring 1000 menn og kvinner. Så dro Abimelech til Tebes, og han beleiret Tebes og inntok den. Men det var et kraftig tårn midt i byen, og alle mennene og kvinnene, alt folk i byen, flyktet dit og stengte seg inne. Så gikk de opp til toppen av tårnet. Da kom Abimelech helt til tårnet og stred mot det. Han nærmet seg inngangen til tårnet for å sette fyr på det. Men det var en kvinne som kastet en øvre kvernstein i hodet på Abimelech og knuste skallen hans. Da var han snar til å rope på den unge mannen som var våpensveinen hans, og han sa til ham, «Dra sverdet ditt og drep meg, så ikke de skal si om meg. En kvinne drepte ham.» Så stakk den unge mannen sverdet gjennom ham, og han døde. Da Israels menn så at Abimelech var død, dro de bort, hver mann til sitt sted. Slik gjengjeldte Gud Abimelechs ondskap, alt det han hadde gjort mot sin far, ved å drepe sine 70 brødre. All ondskapen mennene fra Sikem hadde gjort, lot Gud komme over dem selv. Jotams, Jerubbaals sønns forbannelse, rammet dem.